Hei, jeg her i Surfers Paradise på hostellet Buds in Surfers. Et hostell svært sentralt i byen, 10 minutter unna stranda. Om du ikke ønsker å gå på stranda, så er det et badebasseng her. Det er komplementær frokost, fine rom med komfortable senger. Du kan ha muligheten til å booke deg inn på et bare jenterom hvis du ikke har lyst til å dele med gutter. Du kan ligge og slappe av rundt badebassenget eller i fellesområdet hvor du har grill. Det er også vaskerom her hvor du kan vaske klærne. Alt et hostell egentlig trenger for at en backpacker skal føle seg som hjemme.